Nei, før giset jeg som et helvete. Nå giser jeg med måte. Det er deg. Nei, ja. Først setter jeg Angelo Pereira da Silva, så ble det Trond Angelo Eriksen, det norskeste navnet du finner. Det er deg. Brasiliansk viking eller norsk indianer. Etikeren i Morgenbladet. Hva er det for noe? Å nei, det er ikke meg. Jeg vet ikke hva en etiker er. Ja, jeg gjør vel det. Faen, han må få lov å kose seg i helvete heller. Vi lever en gang. Hvis han først har blitt alkoholiker, så blir han syk hvis han ikke får alkohol. Man enten går på rehab eller drikker, liksom. Sånn der. 4, 5, 2, 3. Kiss! Ja, skåler vi ikke Loddefjord. Masse. Det er jo ingenting som tilser at du ikke skal bli noe annet, bare fordi du er fra Loddefjord. Bli hva du vil. Bare advokat fra Loddefjord. Plutselig får vi en statsminister fra Loddefjord. Hvem vet? Snill. Selvfølgelig, det sier seg selv. Betyr at du trenger mye mye kos, trenger kjærlighet, liksom, ja. Da gjør jeg pupper. Det vet jeg ikke. Ja, ok.